Velkommen til leksjon 2. Vi tar fortsatt for oss kompetansemålet om å kunne regne med potenser og tall på standardform. Vi skal nå gå litt videre. Vi har sett på hva en potens er, og vi har lært to regler. En når vi ganger sammen to potenser, og en regel for når vi deler to potenser på hverandre. La oss ta et nytt eksempel og se hva som skjer hvis vi tar potensen 3 i andre og deler på potensen 3 i sjette. Her har vi allerede en regel som viser hva som skjer hvis vi tar en potens og deler på en annen. Men for ordens skyld så regner vi bare ut og ser hva vi får først. 3 i annen er 3 ganger 3. I nevneren så har vi 3 i sjette. Det er 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Og vi vet at i et slikt regnestykke som vi har her nå, så kan vi forkorte det tretallet mot det tretallet, og det andre tretallet mot det andre tretallet. Og vi sitter da igjen med 1 over brøkstreken, for der har vi ikke noen flere tretall igjen. Og under brøkstreken så har vi 4 tretall ganget med hverandre. Og hvis vi da skriver det som en potens, så blir det her 1 delt på 3 opphøyd i fjerde. La oss nå løse dette regnestykket med den regel nummer 2 som vi lærte tidligere. Altså 3 i andre delt på 3 i sjette. Da vet vi at siden det er samme grunntall her, så kan vi bare beholde grunntallet. Så tar vi eksponenten i telleren minus eksponenten i nevneren. Hvis vi regner ut det, så beholder vi grunntallet, og 2 minus 6 er minus 4. Så da er det altså slik at 1 delt på 3 i fjerde gir det samme svaret som er 3 opphøyd i minus fjerde. Og da kan vi lage oss en ny regel. Og den regelen ser vi her. Den sier at hvis du har en potens med grunntall a opphøyd i en eksponent minus n, så er det det samme som 1 delt på den samme potensen, men nå uten negativt fortegn her, altså. Det er ikke noe minustegn. Så vi bytter fortegn hvis vi legger potensen under brøkstreken, altså ned i nevneren og igjen i telleren der. Så det er da en ny regel, eller egentlig en utledning da, av en annen regel. Vi skal se på enda et lite tilfelle. La oss tenke oss at vi har to potenser. 3 i annen delt på den samme potensen. 3 i annen. Hvis vi ganger ut her nå, så ser vi at telleren er 3 ganger 3, og nevneren er det samme, nemlig 3 ganger 3. Og da kan vi faktisk forkorte bort alle tretallene, og vi sitter igjen med 1. Hvis vi bruker den andre regelen, der hvor vi tar en potens og deler på en annen, så ser vi at det er 3 i andre delt på 3 i andre er grunntallet, som er det samme både i teller og nevner, eksponenten i teller minus eksponenten i nevner, altså 2 minus 2. Så dette er det samme som grunntallet, og 2 minus 2 er 0. Og her ser vi nå at har vi en potens hvor eksponenten er 0, så er det det samme
som 1. Altså A opphøyd i nullte er det samme som 1. Så da har vi lært to nye regler. Altså en potens med grunntall A opphøyd i minus n er det samme som 1 delt på A opphøyd i n. Altså vi bytter fortegn på eksponenten. Den siste regelen vi lærte var et grunntall opphøyd i 0. Det er alltid 1.